Jeg synes at det er det viktigste, at det er et sammensatt utvalg av ting du har gjort. Det er ikke så viktig med musikk, det er ikke så viktig med sånn dansing eller sånn kunstferdige som av og til noen gjør. Man vil til poenget, det vil vi, det er helt sikkert at regissører vil, og i hvert fall Castro Diaz, som jeg tenker meg da. Man vil liksom se deg i aksjon. Ikke for lang. Ikke for lange scener, ikke for korte scener, alltid vanskelig å si, men og så tenker jeg sånn intuitivt, når du velger scener du skal bruke, kommer jeg om hvor mange du har, så skal du bruke de du liker selv, der du liker å se deg selv. Det synes jeg kjempeviktig. For det gjelder casting, det gjelder self-tape, det gjelder egentlig alt. I det øyeblikk du begynner å tenke på hva vil de andre ha, de som skal motta det, da er du fortapt, for du aner ikke hva de vil ha, for det er forskjellige mennesker, og det kan du liksom ikke vite. Så lag noe du er stolt av selv, noe du liker selv, det er det viktigste egentlig. Det mener jeg er det viktigste tipset.